nosso que eu trabalho ainda, não é? Arta, bro. Ok, é o do meu cadre pena. Oi. Molly, grunnen til at du har fått mindre enn Thomas, det er faktisk fordi du er jente. Jeg jobber et helt litt, og så får vi ikke det samme. Det er skikkelig urettferdig. Sånn, jeg tror det er litt mye nå. Nå har vi litt mye.